utrolig enkelt å sette seg en taxi, for det er ikke så dyrt. Men det skjer så utrolig mange ting her nede. Det er her alle er, på en måte. Alle, hva skal jeg si, alle klassene. Og fra uteliggerne, de gærne, de rare. Har du sett på de bak meg her nå? Og jeg har ikke sett. Aldri ser jeg posene mine gå utover det. Jeg tror aldri jeg har kjørt T-banen her uten at det kommer meksikanere og spiller på gitar. Bra tigge-tigge, liksom, som kommer. Ja, eller, altså, afrikanske sånn gospel choirs omtrent kommer 6-8 stykker inn. Så synger de sånn for 30 sekunder veldig fort, og så tigger de penger. Og etter det så får de ikke lov å tigge penger. Eller de har ikke lov, ikke sant? Så de gjør ting veldig, veldig effektivt. De oppstår og slutter av fra en stasjon til neste, så går de videre. Og en annen ting er at hvertfall T-banen i Norge var det sånn når jeg kjørte. Der kan du ikke gå fra vogn til vogn, men det kan du her. Det står at det ikke er lov under fart, men folk gjør det. Det ser skikkelig scary ut, for det er bare en sånn bitteliten sånn tramme i mellom. Så det er ikke sånn som det er på toget, at du blir beskyttet rundt. Du er liksom ute alene naken i tunnelen. Det ser veldig scary ut, men det er veldig kult. Så nå er jeg på Prince Street. Nå, akkurat nå så jeg ikke noe kult her, men de pleier å, de har veldig mye fint på veggene og sånn. Men dette må dere oppleve, er det New York. Dere må kjøre seg. Leo.